så har ikke noe så mye med pensum å gå gjennom, men vi skal innarbeide det vi har. Og så har jeg en del utdypningsstoff da. Vi måtte gå litt mer i detalj på en del ting. Så vi skal først se på, gå litt tilbake til dette med substansverdi, beregning, og ta litt dypdykk i dette med latensskatt. Hva det er for noe, og hvordan vi beregner det. Og så skal vi også se litt på den eller inntjeningsbasert, ved hjelp av de oppgavene som vi sa dere skulle kikke på tidligere i dag. Til neste gang så skal dere også da få et case, nemlig Glamox AS. Vi skal prøve å verdsette Glamox. Og dere får da helt carte blanche. Dere får bare regnskapet, utdrag av regnskapet, så skal dere bruke de metodene dere har. Vi skal gi dere litt føringer da. Men skal vi se litt på det, hvordan man går fram da. Dette med verdsettet er en ganske stor business, han har sagt. Det er en ganske omfattende, mange som driver med det. Jeg vet blant annet at PwC har en egen stor avdeling som driver med sånne verdsettelser. Og de driver nå med verdsettelse av et selskap som skal på børsen, blant annet. Jeg vet ikke om jeg skal si hvilket, men jeg bare har hørt at det er et da, for å si det sånn. Det er sikkert offentlig. Men jeg trenger ikke si akkurat hvilket selskap det er da. Men, så det er redskap som brukes i forskjellige sammenhenger. Det vi skal se på nå, det er jo da først et eksempel dere hadde siste gang, men som vi sa jeg skulle komme tilbake til dette med latent skatt på. Det er nemlig dette beta, eller beta innom da. Og nå er jeg på en måte lagt om. Før så, når jeg ga løsningen på dette, så gjorde jeg på en litt annen måte. Da tok jeg hele regnskapet og liksom justerte opp med virkelige verdier. Men nå har jeg brukt en metode som mer er basert på den som vi bruker knyttet til konsernregnskap. Og det som er litt spesielt her, da, det er liksom dette med latent skatt, og hvordan vi i den sammenheng på en måte hensyn tar dette med at vi har en utsatt skatt. For at den latente skatten, vi skal også ha stoff som utdyper det, den latente skatten bygger jo en del på, altså på en måte på forskjellen på regnskapsmessig verdi og skattemessig verdi. Det vil si at den skattefordelen som kjøper går glipp av ved å kjøpe selskapet i stedet for å kjøpe eiendelen. Vi har egentlig noe stoff sånn, om latent skatt, men jeg lurer på om vi skal ta det først, eller om vi skal ta... Jeg tror vi gjennomgår case først. Beta eiendom. Dere fikk opplyst at det var en merverdi i bygg, var det ikke? Eller en markedsverdi på bygget var det 120, var det ikke, millioner? Sånn, slik at det står bokført 51. Markedsverdi er 120, det vil si en merverdi på 69 millioner. Så stod det et varelager her som stod bokført til 5 millioner. Det var verdt 9, stemmer det? Sånn? Ja. Ok. Altså startpunktet, det er jo at hvis det ikke var merverdi i hele tatt her, så er selskapet verdt 20.389.000, altså den bokførte egenkapitalen, sant? Akkurat som når dere driver med sånn konsern, merverdianalyse knyttet til konsern, oppkjøp av et datterselskap. Men så har vi merverdier, og den metoden vi bruker da, det er jo den her som dere har fått utdelt. Skal vi se, her skal vi ta flere selskap nedover. Nemlig metode A her, hvor du rett og slett tar bare bokført egenkapital, korrigerer opp for merverdi, minus latent skatt på merverdi, og A her, det er samme som en momentan beskatning. Momentan beskatning, det vil si at vi trekker ut latent skatt av merverdien med det samme. Altså 27% av den merverdien der. Merverdien på varelaget var 4 millioner, og latent skatt på merverdien er momentant, altså hvis vi skatter i dag, er da 1 million. Men vi skatter jo ikke i dag, sant? Den skatten på varer kommer jo egentlig til beskatning til utbetaling. Altså du må betale den inn da, først tidligst om et år. Egentlig den latente skatten på bygg ligger jo langt frem i tid som vi skal se på. Men her gjennomfører vi en konsekvent momentan beskatning. Og da ser vi at når vi hensyntar dette, så er substansverdien til selskapet 73 millioner. 73 millioner.
Og det vil si at da, i stedet for at vi da, og hvis vi tenker oss at selskapet gjør 1000 aksjer, i stedet for at verdi per aksje 20 millioner, og så er plutselig verdien 73 millioner, 20 millioner, 20 000, så er plutselig verdien 73 000. Og det er klart at en eier er jo kjempeglad for det. Det er jo mange eiere av eiendomsselskap som har oppdaget gledelige der. At de har jo selvsagt hele tiden visst det da, at det ligger en merverdi i bygget, og det gjør jo at egentlig verdien per aksje er mye høyere enn bokført egenkapital per aksje. Men her gjennomfører vi konsekvent momentan beskatning på alle poster. Også på varelager, hvor du vet at den i hvert fall er utsatt dette år, og på bygg får den utsatt lenge. Men så har vi også nåverdi beregning av den latente skatten. Beregne nåverdien av den. Og det vi må finne ut av, det er forskjellen mellom, altså det her, den verdien som sto i balansen her borte. Hva slags verdi er det? Den og den, hva kaller vi dem med verdiene? Regnskapsmessig eller skattemessig? Den som står i balansen i finansregnskapet, det er regnskapsmessig, sant? Det er regnskapsmessig. Det klinker noe klart, det er regnskapsmessig. Basert på en regnskapsmessig avskrivning, altså for eksempel linær årlig avskrivning på bygget. Og her så er jo også varene, det er også en regnskapsmessig verdi. Eventuelt etter nedskriving eller noe sånt. Eller, hvis det her er egenproduserte ferdigvarer, så vil jo det her, da kan de jo være verdsatt i henhold til full tilgjengelskost. Men hva er skattemessig tilgjengelskost? Kun variable kostnader. Dette kjenner dere fra skatteretten, sant? Ok, når vi da skal beregne den latente skatten og nåverdi av den, så må vi vite den skattemessige verdien av disse her, av den samme. Av den skattemessige verdien av bygg og varelager. Hvis den latente skatten var null, hvilken ikke er her da, men det kunne jo være at de var snill til eksamen og ga dere en oppgave uten latent skatt. Men hvis den latente skatten var null, så var jo regnskapsmessig og skattemessig verdi lik. Sant? Ingen midlertidige forskjeller. Men her, i og med at den her eksisterer, så har vi midlertidige forskjeller. Ok? Da må vi prøve å finne ut hvordan vi skal behandle de midlertidige forskjellene. Og det jeg gjør da, det er at jeg erstatter de midlertidige forskjellene, plusser på dem, for så legger jeg på en måte dem inn i de to latente skattene her. Fordi, nå tenker vi oss, hvordan kommer vi frem til den skattemessige verdien da? Hvis vi nå forutsetter, så står helt nederst på transparangen her. Forutsettes at midlertidige forskjeller sin helhet er knyttet til bygninga. Hvordan finner vi den skattemessige verdien? Av bygga. Det her er, ja. Regnskapsmessig, skattemessig verdi. Den kjenner jeg, nå snakker vi kun om bygg. Hvor mye var den? Her, se her. Sant? 51 millioner. Ok. Nå tror jeg faktisk vi skal koste på med å la være å runde av. Hvordan finner jeg skattemessig verdiene? Skatten, ja. Eller... Ja, egentlig du legger til en midlertidig forskjellene, sant? Jeg må bare være litt presis, sant? Midlertidig forskjellene, og hvordan beregner du dem? Da kommer du utsatte skatten. Og så deler du den på 0,27, sant? For å finne grunnlaget for den utsatte skatten. Sant? Dette er, men her ser dere på en måte samspillet med finansregnskapet. Er dere enige med meg? Den tror jeg er 12222. Det ble et morsomt tall, men det som var i Martin når vi til slutt skulle regne ut den latente skatten, så ble det rundetall likevel. Og da ser dere at det der har jeg sagt her. Forutsetter vi det, så er skattemessig verdi av bygningene 51 millioner minus 13, altså 37778. Det vil si at her nå, den skattemessige fordelen av, nei, jeg skal ikke si det sånn, jo, nei.
Altså her har du en saldo per, altså i selskapet, så er den skattemessige verdi er lik saldo. Altså da har du en saldo som du kan drive og avskrive fremover i tid på 37 millioner. Hvis du hadde kjøpt, hvis du hadde kjøpt den bygget for 120 millioner, må merkes verdi. Altså, nei, nå legger jeg 120 millioner på bordet, gir braffen i det selskapet, jeg bare har lyst på bygget. Jeg kjøper ut bygget, legger 120 millioner på bok, eller overfører 120 millioner. Jeg vil kjøpe selv bygget for 120. Jeg bryr meg ikke om å kjøpe selskapet som jeg bygger, jeg vil kjøpe selv bygget. Dokumentet jeg får bare påløpe så mye du vil, men jeg kjøper bygget. Hvor mye avskrivningsgrunnlag vil jeg da, ja, ha da? På 120 millioner. Og hvis jeg skal være litt pirkete der også, så må jeg plusse på dokumentavgift på 2,5%. Men bare se, den ser vi bort fra noe, sant? Ok, det vil si at du går glipp av en fremtidig avskrivning av en saldo på 120 millioner. Eller det du får, at du må avskrive 37 millioner i stedet for 120 millioner, dersom du kjøper selskapet i stedet for bygget. For i selskapet så ligger det en saldoverdi på 37, dersom du hadde kjøpt bygget, cashet ut for 120, så hadde du i stedet fått en saldoverdi til avskrivning på 120 millioner. Det vil si, første året, bare for å ta enkelt da, så kunne du her avskrive 2% av 37 millioner. 37 ganger 2, det er ca. 72. Det blir 72 000, eller blir 720 000? Nei, det blir 72 000, sant? 74. 74, ja, det blir nesten. Ja, 74 cirka, 1000, sant? Her, mye her da. Ganger 2, 240 000. Ser du, allerede første året så vil du kunne avskrive mye mer skattemessig enn regnskapsmessig. Og sånn går det videre, sant? Dere skal senere få en plansje på dette med latensskatt, men dette er på en måte forskjellen. Og måten vi regner ut den forskjellen på, det står her. Ja, jeg tror vi må ta den. Hæ? Åja, 2%. Ja, jeg er dårlig. Da gjør vi sånn, og så gjør vi 2,5 millioner. Men det gjør jo forskjellen enda større. Ja, det stemmer nok det. 1% er jo... Der, ja. 3,7 millioner, og ja, det stemmer. 740, ja. Og her blir det 2,5 millioner. Altså, du skjønner det at du går glipp av ganske mye skattemessig avskrivning, saldavskrivning, ved å kjøpe selskapet i stedet for bygget. Og det vi gjør da, ved hjelp av en formel, det er å beregne nåverdien av den tapte skatten, altså skattefradraget vi hadde hatt ved å kjøpe bygget i stedet for å kjøpe selskapet, og det er da 120 millioner, der, minus 37 millioner, og så ganger den formelen som vi kan komme litt tilbake til i detalj. Ok? Altså, du ganger med skattesatsen, ganger med avskrivningssatsen, og så ganger du med avskrivningssatsen, ja, pluss ditt kapitalavkastningskrav, og det er lavere enn avkastningskravet som du bruker knyttet til inntjening. Du ser her er 0,6, vi har vel ellers brukt 0,8 og noe sånt. Dette tilsvarer egentlig skattefri, altså rente etter skatt på kassekreditt. Kassekredittrente etter skatt er den du bruker når du på en måte skal neddiskontere den skatten du går glipp av. Er det her, går vi for grunnig her? Altså, men dere trenger egentlig bare kunne formelen. Men da ser dere at det morsomme her er at vi får et rundt beløp. Sånt? Og det som vi da gjør er å trekke fra den latente skatten, som i stad, hvis vi tok momentan beskatning, var 18. Hvis vi bruker en formel nå, så er vi nede i 5,5,0. 5,5,5,0. Sånn er rundt regnet 10%. Litt under 10%. 8%. Eller hva sånn? Av gevinsten, ser dere det? Her er den jo 27%. Her er den en sånn 8%. Ser dere det? På grunn av at vi liksom har neddiskontert, i stedet for å ta forutsett momentan beskatning. Når vi først skal bruke nåverdi, her bruker vi konsekvent nåverdi. Når vi først gjør det, så må vi da også neddiskontere med ett år skatten på reserven i varelageret. Momentan beskatning er 1,080 000,
men vi vet at den kan utsettes, altså den, vi trenger ikke betale dem inn hvis vi selger det varelageret i dag. Ja, ja, i dag da. Altså, hvis vi har solgt det varelageret i dag, så måtte vi ha skattet for det i november, oktober neste år. For det er da på en måte skatten for 2014 blir lagt ut, og du må betale restskatt og alt sånt i et selskap. Så vi, men vi regner liksom at okay, den skatten slipper vi betale i dag, vi må vente, kan vente et år med å betale den. Og da er den diskontert på en vanlig måte. 1080 delt på avkastningskravet, plus, altså 1 pluss avkastningskravet. 1080 delt på 1,06, og det er lik 1018 etter andre. 19. Men vi må, her er konsekvent nåverdi, her er konsekvent momentan beskatning. Mitt spørsmål da, hvilken av disse to bruker dere på når dere beregner konsern? Goodwill i konsern og sånn. Momentan. Og det er jo egentlig litt overdrivelse. Men sånn er det. Det er den metoden vi bruker. Men dere ser på en måte at den også er litt kritikkverdig da. Men den er innmari enkel i hvert fall. Og det er innmari enkelt å ta dette gradvis for å forstå det her. Det som jeg har gjort nå, grunnen til at de på en måte plusser på igjen den gjelda, den utsatte skattegjelden, det er det at den nå er bakt inn i den utsatte latente skatten i M2 her. Den er bakt inn, eller egentlig ikke den, da, for vi forutsatte at det kun lå her på bygningen, men den er nå bakt inn i det tallet her, og derfor plusser inn på, for den gjelda er erstattet med at den ligger i latent skatt. Derfor er jeg tilbakeført den. Her tilbakefører du ikke, for da her bruker du regnskapsmessig verdi, og så sier du at den utsatte skatten da ligger der som på vanlig måte. Den latente skatten, nei, unnskyld, den utsatte skatten som står balansført, er det nåverdi eller momentant det? Det er momentan. Den er momentan, sant? Og den er jo nettopp beregnet som %28 av den differansen der, sant? Differansen med regnskapsmessig skattemessigverdi, altså %28 av den der. Og det forutsetter jo egentlig at hva skjer? Du tar en gevinst på den her. Hvis du hadde solgt det driftsmiddelet, eller hvis du hadde, egentlig den latente skatten på 35,70 som ligger i balansen, den regnskapsmessige balansen, det er jo samme som om du hadde solgt bygget i dag, fått en gevinst, altså solgt bygget i dag for 51 000, for regnskapsmessig verdi, 51 milliarder, solgt bygget i dag for regnskapsmessig verdi, eller 51 milliarder, da vil du fått en skattemessig, på grunn av saldoen er 37, så vil du fått en skattemessig gevinst på 12, 222. Dere vet at den skattemessige gevinsten kunne man saldoinntektsført, sant, med 20% i året, i stedet for å ta den til gevinst i dag, er dere enige? Ja. Men vi forutsetter innmari negativt her, innmari defensivt, og sier at vi beregner skatten som den kom til beskatning i dag. Det er i hvert fall ikke en undervurdering av den gjelda som ligger der. Den potensielle, latente skattemessige gjelda. Den er snarere en overvurdering, men da er vi i hvert fall forsiktige. Og grunnen til at vi gjør det sånn der også, det er jo metoden. Det er en enkel metode. Men vi vet at den overdriver med hensyn til å beregne den latente skatten. Ja, først når vi er inne på nåverdi. Når vi er inne på latent skatt. Så skal jeg vise hvordan det her hadde blitt dersom vi tok en litt annen forutsetning nå. Dersom vi forutsatte at av 34,70 var det i latent skatt, 35,70. Av 35,70 i latent skatt så knyttet 270 seg til varelager og resten til bygninger. Er du ikke med på den? Altså, jeg bare endrer forutsetninger for å vise hvordan det da blir. Fortsatt må vi dissekere, som vi kaller det, dissekere USA skatt og splitte den opp, men nå har vi en annen forutsetning. Ok, hvis vi tar den her, la oss ta varelager nå først. Regnskapsmessig verdi, nå tar vi varelager her. Varer. Regnskapsmessig verdi, mye den. 5 millioner. Hvordan kommer vi da frem til skattemessig verdi? Her er det i snille tall. Hvordan kommer vi frem til skattemessig verdi? Akkurat det samme som vi gjorde her. Sant? Her får vi opplyst at
at den utsatte skatten. Nei, her en feil. Her en feil. Kan dere ta med her? I begrepet. Jeg tok det på det jeg sa. Nå gjør jeg akkurat samme feil selv. Skal støtte utsatt skatt, sant? Av utsatt skatt. Altså, jeg kan godt regne på om det var mindre forskjell, men det gidder ikke, for det er grunnen til at jeg har brukt 270 000. Men her må dere stryke over, forutsett at utsatt skatt, at av utsatt skatt knytter 270 til lager og resten. Det samme gjelder jo her oppe. Ja, ja, her oppe er rett da. Her forutsetter at M mindre forskjeller, det spiller ingen rolle om det er bruker utsatt skatt eller mindre forskjeller. Men her skal det stå at de forutsetter at 270 av utsatt skatt knytter seg til varelager. Kan jeg rette opp det? Skal jeg prøve å huske det neste år selv. Ja, hva gjør vi da for å beregne hva blir da midler i forskjeller? Jo, 270 000 delt på 0,27. Det er 1 million. Og skattemessig verdi er 4 millioner. Er 4 millioner. Ja, så stakker han her da. Bygget da. Hva skjer med bygget da? Hvis vi forutsetter det. Det skulle ha vært 1 million inne, har de tullet her? Nei, det står 13 her, ja. Her står det egentlig 13. Ja. Men den 37 er rett, da. Ikke hva? Jo, det er 37 er rett. Jeg leste av feil i sted. Ja, det er fredag. Ok, 13, men nå har jeg egentlig svart på det jeg egentlig skulle frem til. Hva skjer da med midlertidig forskjell på bygget? Jo, når en av dem er øremerket, er på en måte gått over til, ligger i varelager, så vil det jo si at den her må være 1 million mindre. Sant? Og da blir den her 1 million høyere. For nå ligger på en måte av de 13 millionene 222, så ligger nå 1 million i varelager, og da må midlertidig forskjell knyttet til bygg være 1 million mindre. Altså, det er måten vi dissekerer den midlertidige forskjellen på. Ok? Og da får vi, det vi må gjøre da, er å beregne, altså her, momentanverdi av latenskatt, det er jo 9 minus 5, som er 1080. Momentanverdi av latenskatt på bygninga er samme, ja. Og så står det, forutsettes av at utsatt skatt knyttes, og resten av bygningen, så får vi da egentlig en skattemessig verdi på 4 millioner. Og nåverdi av latent skatt nå, det blir 9 millioner i forhold til den skattemessige verdien på 27%, og så neddiskutert med 1,06, og da får vi 1273. Her oppe. 1273 der. Og nå ser dere også at utsatt skatt knyttet til bygg går ned litt, for nå har vi en høyere skattemessig verdi, og den beregnes nå da av den nye samme formen som sist, men hvor denne her da er økt til 38 i stedet for 37 som vi sa. Og så ganger den samme, og så får vi da 54,82 som står her oppe. Så det vi har gjort her nå, det er erstattet den utsatte skattegjelden og dissekert den og fordelt den på disse to i stedet. Og da ser vi at her så øker jo den utsatte skatten her med litt rann. I forhold til her oppe var det jo 1018, og nå er den latente skatten på varelager på grunn av at det lå en reserve på 1273. Så det vi har gjort er å erstatte den gjelda med faktiske utsatt skatt, nåverdi av den utsatt skatten i stedet.
Så du kan si, her er momentan, her er nåverdi. Og så har du et sånn ytterpunkt da. Så har du et ytterpunkt når det gjelder liksom ekstrempunkt. Jeg er ikke helt enig i det, og sånn Gunnar Adal er det kurset jeg var på. Men enkelte praktikere mener at den er når det gjelder skatten på bygg, så ligger det så langt fram i tid. At man ser bort fra skatten. Det skjønner jeg ikke helt, jeg må snakke med flere praktikere, men jeg snakker med et par stykker som sier at det er vanlig å gjøre det i praksis og se bort fra det. Men uansett så blir dette et forhandlingsgrunnlag da. For tross alt, det som er forhandlingsgrunnlag, det er jo da at man står igjen hvordan skal behandle en 5,5 million av en totalverdi på 90. Så det er jo en 5% av kjøpesummen eller noe sånt. Altså, det vil kanskje ligge en plass mellom her og her. Men jeg ville hevde at det ligger nærmest B her. Men av og til så sier man da at man nullstiller latensskatt på bygg, men sånn som latensskatt på varelager, det vil jo ligge der uansett. Det vil ta med uansett den latente skatten på varelageret, for det kommer jo med en årstid uansett. Og når det gjelder det på bygget, så skjønner jeg ikke helt at man liksom kan gå helt ned i null, for at det ligger jo egentlig en tapt skattefordel ganske nært i tid. Blant annet første års avskrivning blir jo lavere, sant? Vi så jo det at der ble det 740 000 kontra 2,4 millioner i skattemessig avskrivning. Det er jo ganske mye egentlig allerede neste år i forskjell. Men jeg har den med bare som en referanse da, hvis du nullstiller. Men det er nok B som er den riktigste likevel. Og vi skal se litt nærmere på begrepet latensskatt. Jeg lager en sånn lite PowerPoint-presentasjon av det etterpå. Skal vi ta etter pausa. Kikker dere på Caramba? Hva den heter, var ikke? Hva fikk du? Har dere forslag til? Dere skal få løsning på den etterpå. Men har dere da forslag til løsning på den? Skal vi se om vi har selve regnskapet der? Ja, det har jeg. Caramba så vel ut sånn som det her, gjorde den ikke? Og så skal vi ta på en enkel verdiberegning av den. Caramba, hva var virkelig verdi? Hva slags verdier hadde dere oppgitt i tillegg? Mer verdier? Bygget hadde en merverdi, en markedsverdi på 5? Ikke bygge. Og varelagre. Bygge, som jeg håper ikke varelagre. Nei, bygget hadde en verdi på 5, for da hadde selskapet vært konkurs. 40 millioner, ja. Det vil si en merverdi på 16. Ja, skal vi ta en enkel sånn momentan substansberegning? Dette her kan, kanskje er litt banalt, for det har dere gjort 14 ganger i medverdenlige konsern, sant? Ok, bokført EK. Tar vi bare kort. 13 500. Merverdi bygg. Tenk ikke å notere en gang det her. Dere får løsning etterpå, men jeg har lyst til at dere skal få en liten oppgave i teamet nå etterpå. 16 mil. Latent eller utsatt skatt. Tja. 43,20, stemmer det? Altså beregnet som 27%, ja. Jeg tror ikke det er 2% der i oppgaven gjorde det. Nei, men da bruker jeg 27. Jeg ser alle har begynt å bruke 27 nå. 27, altså av 16 millioner ganger 0,27. Pluss merverdi varelager. 1 mil, var det ikke? Her og forutsetter vi da momentan beskatning. Og da får vi en substansverdi basert på den der på 25.910. Stemmer det? Ja, er det dere har fått foto kanskje? Hva med, ok, når vi da skal over på en oververdiberegning, hva er det første dere må kikke etter da? Den er null. Da blir det enkelt her. For da er det bare å
Da det bare å gå på den her, tenker jeg, og så se på karamba her. For da det jo bare å beregne, bruke en oververdig formel, og redusere den der 43,20 til merkelig tall, samme som vi hadde lenger oppe et annet, helt annet sammenheng, på 1,080 hvis vi bruker en oververdig formel. Og hva lagret neddiskuterer med ett år, fra 270 til 254, altså delt på 1,06. Og da ser du hvordan det her utvikler seg. Her ser dere at det er en ganske liten utsatt skatt på bygda. Og det gjør jo også at forskjellen mellom B og C er ganske liten. Men som sagt, C har jeg med mer som en referanse. Men det er altså, i virkeligheten, så tillegges nok B mest vekt da. Men, kan jo også si det at ofte i sånne forhandlingssituasjoner, så er det jo på en måte at så lenge man sitter og på en måte beregner verdier, Og så er man kommet fram til der man ikke oppnår enighet, og så forsvinner fornuften. For da er det på en måte glidninger av altså forhandlingsteknikk og forhandlingsdyktighet som gjør hvor man ender opp da, en plass mellom så to her, for å si det sånn. Og da, ofte at man da, liksom, da begynner følelsen av hvor lyst man har på dette her å spille inn. Da legger man litt til side de beregningene som er gjort, men da er man gjort tross alt at man snevrer inn intervallet, det man driver å bevege seg, har man da blitt enig om, sant? Så i stedet for å være der, så har man da liksom man enig om at det skal ligge en plass mellom disse to. Hvor det ender opp der, det er på en måte, da er du tilbake på følelser og forhandlingsteknikk og sånne ting. Ja, det som jeg tenkte vi skulle gjøre da, det dere skal få både karamba og etterpå. Men jeg tenkte vi skulle bare gå litt, ta utdypet litt dette med utsatt skatt, litt forklare litt det teoretiske grunnlaget en gang til, basert på noen notater jeg har. Og så skal dere da få, skal vi ta den, også den oppgaven divan, hvor det er utsatt skatt inne, og det var eksamensoppgaven i fjor høst, den divanoppgaven. Så den skal vi ta etterpå igjen, så vi liksom gjør ferdig noe med dette med balansebasert. Og så skal vi gå over på inntjeningsbasert og sånt, men da tar vi pause der.